Nei, se der, jeg rekorder. Og det legger ikke. Men nå er det jævlig masse innstillinger som er helt nytt for meg. I wish you luck, my friend. Ja da. Jeg gidder ikke å se det samme tilbake igjen. Hvorfor legger det så jævlig? Jeg har 300 ping. Nei, det går ikke. Jeg har 300 ping. Voi! Ping! Jeg hater sånne baner. Se, jeg feiler så jævlig med å... Ah! Ah, hva som skjer? Jeg kan ikke bevege på meg! Torstein! Da er du i spawn da, tenker jeg. Torstein! Da er du i spawn. Ja. Jeg stekker av! Jeg stekker av! Det er ikke lov! Nei... Jeg har 800 ping! Det er ikke lov. Nei, gå vekk! Nei, kom her, vi kan. F, jeg får til og med deg starten din nå. Jeg plantet din kuk. Kom og ta meg. Au! Oi, nei, faen! Jeg hittet... Du har 20... Jeg tok det! Hå! Jeg tok det! 20 HP igjen! Yay! Med den laggen så klarte jeg å ta av. Da har du 20 HP igjen, på faen. Se på pingen, men! 834. 721, det går nedover nå. 600. Ja, og så går det opp igjen. Eller kanskje ikke. Nei, 400. Nei, ok, kanskje den går ned over. Toene, ja, kom igjen, gå ned. Vi tar samme teknikken, ikke sant? Ja, da. Well, you motherfucker. Du vet hvor det er. Nå dør du, ikke sant? Boom! Faen, du dør ikke. Hallo! Bombotikke! The bomb is ticking! Har du litt liv? Ja! Hva faen? Jeg skulle knive det. Det fungerte ikke så bra. Ok, pingene er jo for bedre. Pingene blir bedre? Ja da. Den er bare på 120, 30 mener jeg. 170. Oi, ja. 200. 300. 400. 400, ja. Wow, din fuck. Jeg har tatt det på 93? Ja. Jeg har 7 liv igjen. Wow. Andre gang på rad, 7 liv. Wow. Nei, men ikke vinner. Det var liksom 5 i ping! Åh, du har 5 i ping! Ja, men jeg har 500! Sjalu! Sjalu! Står of course, give me your ping. Står på en lur plass, ikke sant? Ah! Jeg så den! Au, hvor du var? Nå rett du forbi! Jeg må bare... Du må legge deg forbi! Du legger forbi! Jeg sprang frem når du planta. Gjorde du?
Nei, liksom, jeg gikk ikke forbi mens du sto på short, det gjorde jeg ikke. Gratulerer, du vant med, du vant 1-3. Med en som har 600 ping. Thank you. Takk. Så glad og fornøyd. Ja, sant. Ja, ja, men. Jamen, jamen, jamen. Oi, du er på B. Det var trist, for jeg er på A. Du er på A? Mhm. Ha, lurt, jeg er på B. Eller... Ja, ah! Ikke! Ah, du legger som faen! Eller jeg legger som faen. Hva som skjer nå? Nå kan jeg ikke røre meg engang. Off! Off! Ikke skyt meg, det er ikke lov! Det er ikke lov! Is this real? Ja, this is real. Jeg så høvudet. Sånn legget går det, liksom. Hvorfor legger du så fælt? Å, oh, hei, god dag. Oi, nå sliter du. Ok, you will die. Bye bye. Oi, det der tok knekken på meg. Oi, jeg datt nesten ut av serveren. Jeg datt nesten ut av serveren. Den? Hæ? Datt du nesten ut? Ja, bare på grunn av eksplosjonen. Datt du nesten ut? Ja. Eksplosjonen tok nesten knekken på meg. Jeg døva dessverre, men... Du vet ikke hvor det er! Nei, hvor faen er du? Nei, hvem vet. Åh, oh, sikkert igjen. Hvor tid skal du gå, hvor tid skal du ta til V, og så skal du komme deg på B? Ja, du er på B. Jeg er ikke på B. Eller er jeg det? Du er på B. Betyr det at du er på A, da? Nei. Nei. Ikke det hele tatt. Of course not, of course not, of course not. Oi, kjappe på. Ditt leggesvin. Uff, det går ikke. Jeg vinner, men det skal ikke gå. The bomb is taking! You die! What? Nei, overlev du. Hæ, hvorfor lev du? Yeah. Du lev! Hvordan lev du? Jeg tror før jeg må åpne det, jeg har sånn nygg. Hvordan overlev du? Jeg twitcha. Hæ? Jeg tror jeg opp på bombo. Let's go, let's go! Lol. Å, fy faen. Au, au, jeg ser deg ikke engang. Ser du meg ikke? Nei, jeg så deg ikke. Om du ser. Såg du det der? Ja? Nei. Det var så bra! Huff, huff, huff. Du er på vei mot A, er du ikke? Hva faen går du i? En gang. Ikke på A, det er helt sikkert. Ah! Hvorfor legger jeg kan ikke røre meg? Det er ikke lov! Hva som skjer? Oi, elev. Ouch. Faen, det lagde så sjukt av og til. Du skal ikke se bomboen, den er jo inne i boksen. Gratulerer, du vant 2-5. Må
mot en som har 500 ping. Men en multicam. Hvorfor er det så jævlig dårlig? Se, jeg spør lag som bedre server. Okay, der var... Oi, hei, stopp og skjutt. Hvordan bomba du? Jeg vet ikke. Hvordan? Hæ? Hvordan vinner jeg? Jeg har 800 ping, faen. Nå må du skjerpe det. Jeg beklager. Du tar på den som har 800 ping! Ta den! Fuck you! Boom! Gjør det vondt? Ja, veldig. Du faen på A, er du en kødd? Jeg faen ikke. Eller, kanskje. Nei, hva faen er du? Nå er du på B igjen. Nei. Hei! Jeg planta! Nettopp, jeg hørte at du ble planta. Åh, jeg sprakk frem og tilbake, og du følte den der. Ai. Hva er neste som skjer? Jeg ser da. Kan jeg dø av det grønne her? Jeg kan seriøst dø av det grønne her. Ikke! Gå vekk! Jeg skulle prøve å dø! Jeg prøvde det en gang, men det var veldig... Det var ikke effektivt. Nei, det var ikke det. Jeg tror... Hvis jeg hadde gjort det i virkeligheten, så... hadde jeg dødd mye tidligere. Ja. Au! Hvor du var? Hæ? Hvordan? Motherfucker. Hvordan i helvete gjorde du det? Hva? Du bare skjøt meg rett gjennom døra uten å vite at jeg var der, gjorde du ikke? Gjorde faen jeg ikke. Hæ? Gjorde du faen det? Jo. Nei. Hæ? Nei. Jo. Ok. Jo. Ja vel. Hei. Å oh, nei. Hei, hvor du skal? Hvor du skal? Nei. Jeg klarte det! Yeah, jeg vant med kniv! Oh, jeg hater deg. Jeg hater deg så jævlig. Neida. Hva ser du med? Så akkurat albuen din. Jeg skulle liksom, du skulle liksom spreng videre opp mot A, og så skulle jeg liksom...
Nei. Oh. På min skjerm stabba jeg deg i ryggen. Hæ? Gjorde du det? Ja. Nei, på min skjerm så var du i lufta, og så skjøyte deg. I ræva, liksom. I enest. Var det sånn at jeg sto fast i lufta, eller? Nei, du hoppet akkurat opp på meg, så bare skjøyte deg. Ah! Faen, der var du faen. Nå skal den fungere til. What the fuck? You're fucking getting wrecked, mate. Oh, du fikk ace! Oh! Ace! Ace! Oh, ace! Amazing! Fucking amazing. Et helt utrolig ace. Hvordan i helvete gjorde du det? Jeg bare skjøt i røyken! Nei! Jeg skjøt i røyken! Nei! Jo! Det gjorde du faen ikke! Jo! Du skjøt ikke random i røyken! Jo! Nei! Det gjorde du faen ikke! Jo! Jeg er ikke kødd igjen! Jeg er ikke kødd! Ja, gratulerer! Du drept. Thank you. Det er bare, ok. Hacker, wallhack, report. Ja, wallhack, ja da. My team, please report him. Ja, sant, my team. Wow, bitch. Hittet deg ikke en gang? Nei. Oh, you ugly ass motherfucker. Uff. I like the way you bend over and spread your legs. Hæ? I think. Ooh. I didn't say anything. Okay. No matter how I like to be what the last. Da-da-da-da-da-da-da-da-da. Men hvor det er? Hvor er du? Nei, jeg er på vei mot deg. Ja, det er du. Hvor i faen er du? Det lover det man er på A. Jumping attack! Det fungerte også! Oh my god! Vi kom oppe ned ved kassen som bare... Yeah! Oh fuck! Jeg fikk ut så teit. Nei da! Jeg går mot A, by the way. Du kan ikke si sånt. Det er som du skal holde hemmelig. Ok, jeg kan... Mot B da. Det har ikke. Det har ikke. Fuck you! Hvor er du? Jeg ser ikke en dritt! Skyt alt! Jeg sa jeg gikk mot B da! Nei, det gjorde du ikke! Løgn! Jeg tok deg nesten. Åh, fy faen, du må bare se videoen. Den legger så sjukt. Hvordan jeg klarer å drepe deg, det er et spørsmål jeg ikke greier å svare på. You got the skill, mate. Ja! Rett gjennom døra! Ok, du må ikke vinne. Hæ? Du kan ikke vinne. Jeg vinner jo! Jeg vinner så lett! Nei, du kan ikke da. Jeg vinner så lett!
Åh, der skudde da. Åh, fy faen. Det var ikke et dårlig skudd da. Jo da. Oi, det legger! Faen! Faen! Oi, hva som skjer? Hvor faen er du? Hæ? Hæ? Hvorfor er ikke du her? Hæ? Oi, der er du. Faen! 85% av livet! Ok. Jeg så deg. Du så meg fra akkurat. Jeg gjorde det. Hvor du er? I live my life as it the world the last da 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 da. Fy faen i helvete! Åh, oh, det var gøy! Det var artig, det var bokstavt og artig. Nei. Du hacker. Jeg hacker ikke! Og hvis det er hack, så er det på grunn av laggen som serveren, som er på serveren. Hei, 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 hei! Oi, må du reload? Oi, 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 oi! Nei, Kev! Åh, så nært! Faen! Jeg knivet det en gang, jeg skulle ha fått knivet to ganger. Ok, negiv. VS. This gun. Vi får se hvordan det går. Nei! Kjøpt pistolen din. Hæ? Jeg kjøpte en MP9. Oh, nice. Nei, det er et godt spørsmål. Uff, jeg vet. Hvor da? På B. Åh, du hoppet ned! Hvorfor? Du hoppet ned! Jeg kunne treffe det! Åh! Det hadde vært så bra hvis jeg hadde treffet det! Comeback is real, weekend! Nei, det er det ikke! Kjeften! Sitter du der og kjemper? Wow! Du har synkulat. Jeg kunne si! Vikken, du har synkulat. Nei! Jeg prøver å spille på en ordentlig måte, ok? Prøver å spille profesjonelt. Ikke mobb meg. Jeg har camping. Det er sykt. Oi, oi. Nei! Jeg datt ut! Nei! Ok, kom inn. Nei! Åh, hva som skjer? Jeg teleporterte! Teleporter meg! Hvorfor teleporterer jeg meg? Åh, shit, ok, du planta. Oi, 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 oi! Ok. Det skjer så sykt mye på skjermen min. Du skal ikke få lov!
Nei! Nei, 80 liv! Åh! Uff, jeg har synket lavt, ass. Du har synket jævlig lavt. Og så kjøpte feil våpen. Nei, ikke, ikke, ikke! Og så stakk du av, da. Det er for meg. Nå, men faen. Uff, jeg fikk en så bra start. Uff, hvor du er? Uff, uff, åh! Åh, slepp meg i venn! Takk. Vi vet ikke hvem som har vunnet før. Før seien har vunnet. Eller her. Hæ? Hva sier du? Vi vet ikke hvem som har vunnet før. Han som har vunnet, har vunnet. Gir det mening? Ja, det gjør det. I guess. Au! Amen! Oi! Hacker! Hæ? Jukser! Jeg jukser på deg, ikke? Du jukser med all den laggen! Leggen, jævla. Det er jo virkelig min feil. Oi, hva skjedde? Oi, hva skjedde igjen? Det vet jo ikke du, for du var jo ikke her! Faen! Åh, hva som skjer? Hva som skjer? Oi, dødde! What? What? Nei. What? Nei. What? Ja, men du har drept meg en runde nå, jeg får vente sånn drit mange andre runder. Det skjer så rart. Nei. Absolutt nei. Nei, vel. Benny jump! Uff. Går det annet, ass? Du vet det siste runde, ja? Hæ? Du vet det siste runde, ja? Hæ? Du vet at det er siste runde, ja? Hæ? Hæ? Good game! Good fucking game! Ja! Jeg tappte ikke! Jo, begge tappte, din idiot! Men, bra runde. Det er forbannet nettast!